sånn, hjertelig velkommen til den aller, aller, aller siste episoden med Rags to Riches med Tove og Paolo. Den episoden her, den blir bare en sånn liten sånn ekstra episode. Den skal på en måte gå, hvis du sier sånn 15-20 år frem i tid. Så det som har skjedd da, at Tove og Paolo har jo blitt voksne, og de har giftet seg, og de har fått to fantastisk pene barn. Som dere også ser da, så har vi en grønn person her som heter Goblin Gormus. Hvis vi trykker på han, så det da en pengegoblin som jeg har gjemt nede i kjelleren. Han skal da også stå og male penger her. Male penger, faktisk. Han skal bare stå nede i kjelleren her og male og drive på verktøybenken. Og egentlig bare gi dem penger. Så, altså, det her blir bare en episode med deg. Det ikke noe jeg kommer til å fortsette med. Så, det den mest ondskapsfulle ideen jeg egentlig noen gang har kommet over i Sims noen gang. Så, ja. Den goblin min her, da. Han, ja, hva kan man si om goblin? Egentlig ikke så veldig mye å si, egentlig. Men, altså, jeg har på en måte ikke helt bestemt meg for hvordan Rocka-familien fikk goblin. Men det da kan jeg si da, jo at Paolo har jo skiftet yrke til politiker. Så vi kan jo da si for eksempel at han fikk byttet til seg goblin på en måte. Så ja, yes. Goblin skal jo ikke sosialisere med de andre her, så det kan jo faktisk bli litt interessant etter hvert. Selv til samler, hvis du kan gjøre det i dag. Du får ikke gått opp der uansett, så egentlig så kan vi bare ta en sånn egg rundt her. Han kommer seg ikke opp der uansett, så altså han kommer seg på en måte, hvis det her kan lovde snart, så han kommer seg opp hit, men ikke noe lenger enn det. Så det vi da gjør her nå da, at fordi jeg har litt grann på følelsen at Goblin kommer til å prøve å komme seg. Nei, det skulle ikke skje. I tilfelle vi må ned hit en tur, så det veldig greit å kunne ha muligheten. Sånn, og så går vi opp et hakk her, og så bare kopierer døra. Den der, og så bare tar vi flytter den hit. Og så tar vi og lås den døra her for alle. Ta et klassisk maleri. Så ja. Men dere vil kanskje se hvordan simmene her ser ut i dag. Og så vil dere kanskje hilse på Emil og Abelheid. Bytt sim skal vi da trykke på. Abelheid har gått i senga si, det er bra. Skal bare få til å gjøre krav på den. Det rakk jeg ikke før Emil var ferdig på do. Så her har vi da Emil. Han har jeg tenkt at skal være, altså begge barna her er veldig populære. Og Emil er da flokkens leder. Han er da selvsikker, og han er kompis. Antrekkene hans, vi kan gå fort gjennom den. Formelt ser slik ut, og så har vi trening, og det her synes jeg egentlig var litt kult antrekk, egentlig. Så har vi nattøya hans, festantrekk, altså nothing special there, og badetøy. Så har vi Adelheid, her har vi da festantrekket hennes, og så har vi sportsantrekket, nattøy, partyantrekk, og badetøy. Hun er verdensvenn, og hun er utadvendt og munter. Vi kan jo ta en titt på Tove og Tove og Paolo, var det jeg skulle si der. De har jo blitt voksne nå. Så slik ser Tove ut i dag.
Hun har lagt på seg litt, for hun har jo født to barn. Så det var jo egentlig bare naturlig at hun gikk opp litt i vekt. Ja, jeg ser at jeg ikke har endret noe antrekk på henne der, så da trenger jeg ikke å ta en titt på de. Så har vi Paolo, han har også blitt voksen. Han har fått litt mer poser under øya, faktisk. Så har vi da festantrekket hans der, trening, nattøy, party. Det likte jeg faktisk veldig. Og badetøyet hans. Så slik ser familien ut nå. Så som sagt så er vi sånn 15-20 år fram i tid. Så det blir da et lite farvel med Tove og familien hennes. Det har vært veldig artig å spille med den challengen her. Og det, på en måte så jeg sitter så veldig med blandede følelser for det her. Fordi på en måte så er jeg egentlig veldig lei meg for at Rags to Riches er ferdig. Men samtidig så er jeg egentlig også veldig glad for det. Fordi som jeg sa i mandagsepisoden så begynte jeg å kjede meg veldig. Og det ble på en måte så veldig like episoder. Så jeg er egentlig veldig klar for nye utfordringer nå. Dere seere har jo også kommet med mye tips til hva jeg kan gjøre. Så jeg gleder meg til å ta fatt på nye ting. Det skal egentlig bli veldig artig. Og altså, dere må bare fortsette å sende inn et forslag til meg. Det er egentlig bare veldig gøy at dere gjør det. Adelheid er på do nå, og så kan Emil gå og claime den senga der. Når Adelheid er ferdig her, så kan hun gå, og der har gjort allerede. Kan du ta seg en lur? Se på stjerne med ham. Hva skal du inn her? Spille Sims Forever, men du har jo en PC selv. Vet du hva? Det jeg tror jeg gjør er lås for alle, unntatt Emil. Emil, kan du gå ut her nå? Get out. Ja, i dag. Der ja, fint. Lås døren for alle unntatt Adelheid. Men dere vil kanskje ha en liten sånn house tour. Dette er jo da rommet til Adelheid, med Adelheid inne i rommet. Det var egentlig veldig sånn fin grønnfarge. Den liker egentlig veldig den grønnfargen her. Og så har vi da badet til Adelheid og Emil. Veldig sånn der simpelt og enkelt. Og så har vi da et kontor for Paolo. Videre her så har vi da rommet til Emil. Jeg var litt usikker på hvordan jeg vil ha veggene her, men jeg tenker at det gikk greit allikevel egentlig. Så har vi gangen her. Jeg synes egentlig at det jeg har gjort med gangen her, det var egentlig litt kult. Skal se om jeg får vise dere litt bedre her. Det var egentlig litt kul, synes jeg. Nå vet jeg ikke helt hva dere synes, men jeg synes i hvert fall at det var litt stilig. Så tanken min da er jo at det her er da skapet til Emil og Adelheid, og at det her er skapet til Paolo og Tove. Videre så har vi jo stua her. Det er egentlig veldig simple farger det går igjen i, veldig sånn jordtona. Og så har vi da spisestue. Her. Og så har vi kjøkkenet. Jeg elsker det bordet der. Og så har vi da en liten garasje her. Jeg fikk egentlig aldri vist dere hvordan jeg gjorde den bilen her, men det er egentlig bare å finne modellbilen, og så bare trykk på Å til ønsket størrelse. Og det her har dere sett allerede, for det viste jeg jo i en episode. Og så er det jo ute her. Så er det da, selvfølgelig så måtte jeg jo ha med hagen videre. Jeg kommer ikke til å fokusere på den. Men den er noe der i alle fall. Og så er det da et lite klatrestativ som ungene kunne leke på når de var barn. Og så er det da et lite svømmebasseng. Så det var egentlig det. Så kan jeg jo da vise fra utsiden.
ser det da sånn her ut. Så ja, det da huset etter at det ble ferdig. De har jo egentlig fått ganske mye penger etter at de har blitt eldre. Det er jo fint. Goblin, hvordan går det med deg? Du har malt ferdig, ja. Men du kan egentlig bare fortsette å male, du. Dette er nok ikke det som gir mest med penger, egentlig, fordi jeg må fysisk gå ned for å be om å fortsette å male. Så de har sluttet å være obsesst med verktøybenken, av en eller annen grunn, så det har sikkert fikset en bøgg, tipper jeg. Åh, Adelheid. Fantastisk denne, altså. Jeg tror kanskje at jeg må fortsette å spille litt med henne. Så kanskje jeg skal ta med henne videre til neste challenge. Så jeg ikke helt har bestemt meg til hva skal bli igjen da. Så det må jeg nesten bruke helgen på å finne ut av. Goblin er snart ferdig med maleriet sitt. Åh, det er så ondskapsfullt. Altså, de har en person i kjelleren som ingen vet om. Som bare skal gi dem penger. Åh, life. Jeg skulle ønske jeg kunne hatt en sånn i kjelleren selv. Tuller. Jeg er skrekkelig. Ansiktet mitt er helt krise. Jeg kan ikke gå noen sted når jeg ser sånn ut. Hva skal jeg gjøre? Det går greit. Bare chill. Ok. Chill, Emil. Takk for rådet, Paolo og Emil etter råd. Jeg hadde ikke så veldig mye valg, da, men... Og det påvirket karakterverdiene hans. Han fikk økte manerer, men redusert følelsesmessig kontroll. Ja, men jeg vet egentlig ikke helt hva jeg skal gjøre her, fordi Goblin... Jeg synes det er så etisk ukorrekt å ha en person i kjelleren som er inspirert til å gjøre ting på meg. Så jeg tror nok kanskje at jeg avslutter den challengen her. Det har vært veldig gøy, og jeg gleder meg til å begynne med noe nytt nå. Så, ja. Men, uansett, da håper jeg at du har hatt gøy med å se på den challengen her. Jeg har i alle fall hatt det veldig artig når jeg har spilt inn. Og så håper jeg at du har en riktig fin torsdag videre. Ha det bra!